Først skal vi ta oss først overflategrav. Og da beskriver titelfelt og på tegning om det krav til det. Skal vi se. Hvis vi går inn på en tegning. Her ser vi overflategravet står her. Og da er det dette som gjelder at det ikke toleranser til mål og på middels. Og hvis det andre ute, sånn som her, så overstyrer det alle disse toleransene overstyrer. Så da er det vel ikke. Ja, her er det flere som overstyrer. Og H-bokstavtoleransene overstyrer det som står nede. I tillegg så har du overflatekrav. Altså, hvis en ser en som står, den her, han forteller at det som er her, altså det er et overflate uroighetssymbol. Det gjelder for alle delene ute. Men hvis det nå er en parentes sånn som her, så betyr det at det er to symbol i tillegg som finnes på tegningen, og da er det de som gjelder. Sånn som der, forbudt å fjerne materiale, finner vi den på diameteren på flensen, altså ute på endastykkene på flensen. Og så har du RA 1,6. Da har du en av målet som med en toleranse på som står overflatekrav på i tillegg. Ja, da var vel den biten. Så tror jeg at vi går inn og ser på den hin med det samme. Så, da titelfeltet er utfylt. Og da er det jo hva som skal stå i et titelfelt. Og da er det jo hvis en bruker at den malen er jo i lager, har jo en lager selv mot ISO-standarden litt krympa, men det er med de viktigste tingene. Du har i hvert fall at det er projektionsmetode, må enten stå med bilde eller med tekst. Tegningsnummer. A4-arket krav om. Målestokk er veldig viktig. Hva målestokk er det på de ulike ristene ute? Hvis det ikke, så må det stå. Dette er på de, altså 1-2 på den, betyr at hovedrisset her skal også ha 1-2. Så er det hva navn dette her er. Det må stå. Dette tilfellet er en oljeflens. Ja. Og for å skrive inn i den her på Solid Edge, så må en så ser en at her er det noe arkfane. Hvis de ikke viser, så det en kan risikere, så må en inn på View, så kan jeg bare slå de av. Her viser det background, og da ser en de forsvinner. Nå får en ikke skrevet noe da, men jeg setter den så den er aktiv da. Og da ser en at nå kan vi endre på den. Og da, hvis jeg går på A3-malen, så har jeg mulighet til å skrive inni her nå. Og hvis jeg skriver et eller annet, så skal det kunne vise hvordan det hinner. Og se på flensen. Og da viser det målestokk 1-2 der, og komplett, sånn at det kommer inn der som en skrev. Da var vel det som var viktig der. Og hvis en har behov for flere ark, så kan en gjøre det med å høyreklikke på den. Så får en innsett nytt ark. Du kan slette ark. Nytt navn på. Du kan endre arkstørrelsen. Ja, skit setup er ikke jeg sikker på hva. Men du har også dobbeltklikk, så får du også skit setup. Da er den samme, ja. Så det er du foran der. Ok. Nei, men da må vi se.